allsammen, det er meg igjen i. I dag tenkte jeg å lage en video som jeg har sett, I dag så tenkte jeg å lage en video som jeg har sett en amerikansk youtuber gjøre. Jeg ble veldig inspirert av hun, og så tenkte jeg å vise hva folk på videregående egentlig bruker. Og jeg tenkte jeg hadde ikke lyst til å filme i dag, fordi i dag går ikke med noe særlig spesielt. Men da er det vel egentlig ok å filme, fordi det er jo reality, jeg trenger ikke å kle meg penere for å filme. For dette skal jo være 100% ærlig. Bare sånn at dere vet hva jeg skal gjøre, så skal jeg ta kameraet mitt med meg på skolen. Så skal jeg spørre folk hva de har på seg i dag. Jeg skal fortsatt vise hva jeg går med da. Jeg legit forsover meg. Jeg vet ikke om jeg har tid til å filme det her en gang. Men hettegenser fra Fila og bukser fra Big Book. Så må jeg klippe høl i selv. Jeg tenkte å gå med de rosa her. Velkommen til skolen. Sånn. Denne er fra Nike. Sånn vintagebutikk i Sverige. Denne er fra Dr. Denim. Ja da! Sko fra Vans. Og jakke fra Big Book. Ikke så nytt her. La oss ta på seg det samme som du har på seg hver dag. Si hva du har på deg. Jeg er på meg igjen. Adidas tracksuit. 1990. Vintage. En svart Wagner-bukse. Svarte Busnitz. Adidas-sko. Genseren min er fra Gina. Mamma Mia-buksen min er fra Bershka. Så hosen min. H&M. En necklace. Toppen er fra Pull&Bear. Og buksene er fra Cubus. Jeg har klart å tryne, så jeg har hull. Og så comfy shoes. Sko på meg, bukse på meg, genser på meg, en t-shirt under, hvis du lurer. Jeg lurte ikke. Se. Supreme? Nei. Det er Kellogg's. Kellogg's? Dette er dagen etterpå, og jeg skal filme i dag også. Så da startet jeg med mitt eget antrekk. Denne tror jeg er fra Big Book. Jeg tror faktisk denne også er fra Big Book. Det var egentlig ganske enkelt. Jeg har litt lyst til å gå med de Nike-skoene her i dag også. Men jeg vet ikke siden jeg gikk med de går. Jeg er litt syk, men det går fint. Det kan vi leve med. 1, 2, 3, action! Denne skjelpet, det er fra Cubus. Det er grått og fint. Og så har vi den genseren her, den er fra Lindex. Og buksa er fra Carve. Skoene mine, det er fra H&M. Og sokkene mine er også fra H&M. Skjellet mitt er fra Only. Så har vi Big Book kosegenser. Big Book bukse og Adidas og Cubus sokker. 24, tror jeg. Så har jeg en Gymshark tights. Sko fra Asics. Jakken min er fra Urban Outfitters. Denne kjoletingen er fra Topshop. Og denne genseren er fra Pull&Bear. Og skoene er fra Vans. Jakken er fra New Yorker. Den er fra Gina til K. Og buksen den er farmor sin, gamle. Skoene mine er fra Hennes Merit. Buksene er fra Gina Tricot, og genseren er fra Hands Merits. Skoene er fra Adidas, buksene er fra Big Book. Genseren er fra Lexington. Den er fra Big Book, den er fra Calvin Klein. Det var bra! Ja! Denne er fra Abercrombie. Den kjøpte jeg i København. Denne buksen fra Morris, kjøpt ned på Lagun på Skabal. Dette her er Diamesco, omlaget i Italia. De bestilte på nettet. Sokker fra Hennes Maurits. Sokker, det er ikke så viktig. Kanskje 99 kroner for en sekspakning, sant? Sammen med den også. Trepakning fra Hennes Maurits. Nå er jeg her igjen. That's what you signed up for. Nå er hele outfit-delen av videoen ferdig. Så nå kommer det egentlig bare, hva skal jeg kalle det? Vlogs. Siden jeg tok jo kamera med på skolen de to dagene. Og her er det randome som ble filmet. Jeg var ikke forberedt på dette. Hvordan vet dere hvor dere kjøpte drit i denne? Fordi... Skechers. Du er så sykt morsom. Jeg vet ikke hva som skjer, men det skjer. Jeg skal vlogge sånn som dette her fra nå av. Vi har lunsj, og da valgte vi å dra på lagunen i lunsjen, fordi den nettopp åpnet sånn, hele den nye lagunen. Så nå har vi... Er det Skandinavias største kjøpsenter? Rett fra siden av skolen vår. Jeg tror ikke det er Skandinavias, men det er Norge. Det er norsk... Det er Norges største. Norges største. Jeg klarer ikke å snakke. Det er litt rart. Se taket. Har du laget Mac-taket før nå? Det er masse ting og tvangbutikker. Det er litt gøy. Hvis vi kommer for sent på skolen, så er det fordi vi har gått oss vild på lagunen. Six figures I was only for. Jeg elsker tid. Nå er det bare 10 minutter til timen begynner, så nå må vi... Kom oss ut. Jeg ville bare si tusen takk for at du så på denne videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!